Da er vi på igjen, bokstavelig forstand. Så da har vi hatt denne bitte lille oppvarmingen på noen tema. Og da går vi til fag nummer to. Da var det feiltrykk hest 13, og kurset er da et av kjerneområdene ved Høgskolen i Molde. Allerede i 1970 så ble det pekt ut at transportøkonomi skulle doseres i Molde. Og i 99 så var knutepunktet for Høgskolen i Molde var transport og transportfag. Da var det på en måte det eneste knutepunktet departementet hadde delt ut, og det var derved det som på en måte var det fagområdet vi skulle vie spesiell oppmerksomhet for å ivareta. Så omdefinerte vi transportfag til logistikk. Og da vi søkte master, så var jeg da i ledelsen for knutepunktet. Men for å gjøre bredden litt større og gjøre det mer relatert til markedet, så satte vi transport inn i en logistikkramme og lage oss et litt bredere logistikkfagmiljø med transportøkonomi, bedriftsøkonomiske fag, IT, med kjerneområdet logistikk som også omfatter transport. Det var det vi bygget videre til en doktorgrad, og vi er da vitenskapelig høyskole tuftet på logistikksatsingen, og innenfor det så har byggeklossen vår fra tidenes morgen vært transport. Så den har drevet forskning, undervisning på transportøkonomi her, siden vi ble pekt på for å gjøre det helt siden 1970. Og jeg har som sagt vært med siden 1980. Og arbeidsmarkedet har mange av våre kandidater der ute, som da jobber i ulike sektorer innenfor transportnæringen, for det er noe av det mange har spesialisert seg på. Og tidligere så var det et av profilområdene våre. Nå bærer det overskriften logistikk. Men fortsatt så er vi et nasjonalt FoU-miljø innenfor transport, transportfag, med helt tilbake til 1970 studenter som har gått her. Jeg skal da snakke bitte litt om pensum, sånn at dere har det fra den første forelesningen. Og så skal jeg snakke bitte litt om arbeidsform. Hvordan har vi tenkt å jobbe? Og så resten av tiden skal jeg da bruke til å lage et lite omriss av de fem stolpene som pensum skal handle om. Så jeg skal ha dagen i dag, avslutningen, til å gi rammen på de fem hovedområdene som er temaområdene for transportøkonomi, hvilke felter dere skal bli gode på. Da går vi til det neste. Vi kommer til å følge temavalget fra den læreboka på norsk som er Grøvdal og Gjelle. Hele den er pensum. Dere vil se, hvis dere blar i den, for dere som er redd for matematikk, at det er litt matematikk. Vi bruker litt av den typen figurer, analytisk tilnærming med å lage modeller. Og analyseredskapet vårt er også å bruke matematisk enkel modellering. Men i all hovedsak så er det så enkel matematikk at det greier alle. Men det blir litt metode og litt teknikk for å lære oss en analytisk tilnærming på transportmarkedet. Grøvdal og Gjelle er norsk lærebok og rimelig grei å lese. Så har vi også
en tilleggslitteratur som amerikansk, Transport Economics, av McCarthy. Den beskriver da hva som er de store transportøkonomiske utfordringene i USA. Dere vil se, hvis dere leser introen, at de er forbausende like de vi har. Og det beskriver transportutfordringene forbausende likt sånn som vi har det. Køer og forurensinger og hva som vokser og hva som ikke vokser, som jeg snakket om i forrige time. Vil dere også se at her er det noen grunnleggende prinsipper i markedet som ikke bare gjelder for Norge, men finner det samme i USA. Så jeg skal bruke utvalgte artikler fra den læreboken. Den er mye tyngre å lese for mange. Mange sliter litt med den, og noen spør av og til, trenger å lese den. Sånn. Og det er klart, det er i alle fall viktig at du er veldig fortrolig med de forelesningene hvor vi bruker den aktivt. Sånn. De utvalgte kapitlene, og det viser jeg til. Og de figurene jeg henter ut fra den, de kommer jo også i forelesningene. Så dere har jo sjans da, for dere som sliter med de kapitlene i den engelske læreboken, så har dere sjans til å spille forelesningene om igjen og om igjen og om igjen. For nå har dere jo den menyen at dere får det liksom i forelesningene og kan bli fortrolig med det der, i tillegg til at det deler ut lecture notes. Sant? Men selvfølgelig så ønsker jeg at alle leser, også McCarthy, for jeg trenger den som en støttebok i fag, for Grøvdal og Gjelle, den norske, som innføringsbok, dekker ikke alt det jeg vil ha med. Så kommer jeg også underveis til å dele ut artikler over emner som er viktige innenfor transportøkonomiske analyser. Da er det et vidunderlig flott tema som heter Peak Load Pricing, som er viktig innenfor transportøkonomi. Det håndterer ikke læreboken. Det skal dere være fortrolig med. Så er det et tema som heter prisdifferensiering, som er forsøket på å bruke grunnleggende markedsinnsikt for å øke transportvolumet og tjene penger. Effektiv prisdiskriminering vil jeg også dele ut noe artikkelstoff for. Og der er det sånn at alle transportsektorene er ganske effektive, aktive i å skjønne ulike markedssegmenter, differensiere prisene for å oppnå fordeler ved ulike priser til ulike markedssegment, så krever grunnleggende forståelse av hvordan delsegmentene i markedet fungerer. Den mest aktive aktøren innenfor feltet prisdifferensiering er flysektoren. Det vil vi komme litt tilbake til. Så har litteraturen eller pensum sånn som ligger med McCarthy og Grøvdal heller ikke så mye om anbudskonkurranse, og jeg vil dele ut litt litteratur der, og så vil jeg dele ut litt litteratur rundt nytte- og kostnadsanalyser, hvor det er også litt oppdatert med de casene jeg skal gå inn i, og alt det som jeg deler ut, også aktuelle artikler, noe kan jeg også hente ut fra sånn artikler aktuelle som måtte komme og bli fokusert i løpet av dette høstsemesteret. Er det plutselig sånn at det skjer noe innenfor transportsektoren? Det kommer i media med fokus. Ok, da kan det bli aktuelt stoff som kommer inn i mine forelesninger, og da deles det ut av pensum her og nå. Så kurset transportøkonomi er ikke likt hver gang. Det er forskjellig fra år til år. Og da toner jeg litt opp litt aktuelle tema, så bobler jeg ting.
Har dere noen spørsmål om pensum? Da kommer jeg til å ha forelesninger her hver torsdag 12.15 til 3. Og så vil dere se at på mandag så er vi oppført på forelesningsplanen fra 2:15 til 4. Den kommer jeg til å bruke til litt sånn gruppeoppgaver. Både gjennomgang og jobbing i plenum. Vi skal for eksempel ha en seanse om ikke så lenge etter at jeg har delt det i grupper, så skal dere presentere da resultatet fra hver av gruppene. Det bruker jeg å tillate at dere presenterer for hele forsamlingen. Da kommer det til å være uten kamera. I tilfelle noen har sceneskrekk, ikke sant? Og da blir det lagt til tirsdagen. Og det er ikke helt sikkert at opptakene er så interessert i å ha den gjennomgangen. Men det er en god seanse. Da blir jeg kjent med dere ved at jeg ser hvordan dere er foran kateteret. For dere ser meg hele tiden. Og så er det ok for meg av og til å se dere også. Så det er reserver, og hvis det er sånn at det må avlyse noen fredager, og det skjer, allerede nå så vet jeg, nei, noen torsdager, allerede nå så vet jeg noen torsdager hvor jeg bukker og holder eksterne foredrag, og da gir jeg beskjed god tid i forveien, og da vet dere at jeg kan komme til å ta det igjen til den dagen som står mandag fra 2 til 4, ja. Så det er, som det står her, en slags reserve. Så skal vi komme til å jobbe litt i grupper. Sånn at relativt tidlig så kommer jeg til å dele det litt inn i grupper. Sånn at dere får tema til å jobbe gjennom gruppevis. Og da er det sånn at de signaliserer allerede nå at dere kan selv få lov til å velge hvem dere vil samarbeide med. Så dere som allerede har grupper, får lov til å danne de gruppene. Og så sørger jeg for, etter neste forelesning, har dere denne uka, og neste forelesning, så sørger jeg da for at jeg deler dere inn i gruppa, sånn at dere som da ikke har kommet med forslag til gruppe selv, der bare går jeg rundt og så peker jeg på hvem som jobber med hvem i gruppene. Men dere får sjansen til å organisere dere selv i løpet av denne første uka. Så da blander ikke jeg meg før det er sånn at jeg bare skal sikre at alle skal være i gruppa. Så er det noen som kommer til å lese dette eksternt, og som lurer på hvis de bare skal følge det via video, så kan de få den beskjeden her og nå, at de får da lov å levere gruppeoppgaven som individuell oppgave. En hilsen til alle de som ikke kommer til å være her, men følger det eksternt, at gruppeoppgaven får de lov til å levere individuelt, uten at de har gruppe. Dere andre leverer den i en gruppe. Så kommer vi til å ha noen oppgaver som først er trening i å løse noen transportøkonomiske problemer, lese og lære. En kommer dere til å presentere i plenum, sånn at vi også er vant med det, at dere lager en oppgave som dere legger frem. Og så kommer da, når jeg har kommet omtrent, og det er omtrent i slutten av september, da får dere innleveringsoppgave på gruppene som dere får den første karakteren på. Den karakteren teller 20%. Gruppeoppgaven teller 20%. Da bruker alle å få rimelig god karakter.
For da jobber dere ganske hardt med å besvare i gruppa, og da har dere en karakter som skal telle 20. Så når vi nærmer oss eksamen, dere begynner å lære hva dette handler om, dere begynner å forstå hva jeg er ute etter, og dere skjønner hva en transportøkonomisk modellanalyse er, så får dere den første eksamensoppgaven, som dere da løser selv individuelt til en innleveringsoppgave. Det er medio november. Den får dere også karakter på. Den teller 20%. Det er en individuell innlevering. Og til sammen, før det er 4 timer slutteksamen, så har dere da sikret dere før slutteksamen 40% av karakteren. Gjennom gruppeoppgaven og den individuelle innleveringen. Og erfaringen er sånn at på innlevering og gruppe så får alle gjennomgående rimelig god karakter, sånn at nesten alle har liggende inne en karakter før de går opp skriftlig, så hjelper de fleste å gå bitt litt opp. Så prestasjonen individuelt til slutteksamen er litt sånn at karakteren er bedre på innlevering. Forrige gang, tør nesten ikke si det som kom på tunga mi nå, så fikk jeg litt mange som strøyk. Jeg fikk så mange som 8 av 45 som gikk opp. Det er mye, mye mer enn jeg har hatt noen gang. 2 av de har klart det med å gå opp etterpå. Denne gang så har vi den målsettingen. Det tallet skal ned. For stryker du til endelig eksamen, så hjelper du ikke om du har hatt A på de 2 hjemme. Da stryker du. Ja. Og da kan det være sånn at når dere har video, dere kan gå inn og følge forelesningene, både lecture notes og se forelesningene, så kan det faktisk være at det også hjelper dere, sånn at strykprosenten skal ned i forhold til i fjor. Ja? Er vi enige om det? Så det, ja. Da ønsker jeg meg ikke sant? Det ideelle synes jeg er sånn 3-4. Ikke mindre enn 3. Ikke større enn 5. Jeg synes 3-4 funker godt. Er dere 4, synes jeg det er bra. Hvis noen kommer og sier vi er 5, så sier jeg det er greit. Litt sånn motvillig. Og hvis noen vil være 3, vi vil ikke ha med noen andre, så sier jeg det er greit. Og er dere 2, så sier jeg det er litt lite. Og neste gang så kommer dere bare med en lapp på navnene på de som skal være i gruppa. Da er den gruppa egentlig den som skal jobbe sammen resten av semesteret. Og da er det selvfølgelig sånn at dere får karakter etter prestasjon i gruppa. Og da er det sånn, har gruppa funket godt, levert inn en god, så får alle god karakter. Og da er det sånn at de kan ikke skille mellom de som har gjort mye og de som har gjort lite. Det er også en del av gamet. Flere spørsmål? Det er pensum og så arbeidsform. Og da tror jeg vi trekker pusten igjen og vender oss tilbake til hva er de 5 hovedknaggene. Hva er de temaområdene jeg skal innom? Og hva kommer det til å handle om?
den kan dere da lese selv. Ja. Av og til, hvis du går tilbake igjen, så kan det godt være at når det bobler et aktuelt transportøkonomisk tema rundt oss, så kan det godt være, hvis det passer til akkurat der hvor vi er i forelesningene, så kan det være at de vier det spesiell oppmerksomhet og bruker denne seansen til å drøfte faglig et transportøkonomisk tema som bobler i verden rundt oss. Og Classfronter, den sender jeg forelesningene mine til. Da er det sånn at jeg har bittelitt problem med min kommunikasjon på Classfronter. Og det er fordi at jeg skriver ikke på maskin. Jeg kan ikke løfte armene mine. Så jeg kan ikke skrive selv. Men så har jeg et elegant system med at jeg har en mikrofon. Så har jeg et system som heter Dragon. Så kjører jeg rullestolen foran mikrofonen, og så sier jeg til datamaskinen, wake up! Så sier jeg, start mail! Og så kan jeg lese mailen. Og når jeg sier start mail, så får jeg all den mailen dere sendte meg. Hvis dere skal kontakte meg per mail. Da er jeg på mailen. Og da svarer jeg, men dette Dragon-systemet, det kan bare engelsk. Så dere skriver norsk til meg. Og så dikterer jeg mikrofonen min. Hello. That was a good answer. Og så fortsetter vi. Sant? I kommunikasjonen via mail, for dere som vil det. Men så er det av og til sånn at kommunikasjonen går på fronter. Enda har de ikke helt greid å få fronter til å funke i den kommunikasjonen som er stemmestyrt, så er jeg bedre på mail enn jeg er på fronter. Ja. Og hvis dere skal ringe meg, så er det også sånn at kommunikasjonen min er også sånn at jeg gjør det via mikrofon, sånn at jeg kan heller ikke ringe. Men når jeg skal ringe ut, så sier jeg til telefonen, start link! Og så starter han telefonen, og så dikterer jeg 9822-4675, press enter, og så ringer han. Så jeg kan ringe med stemmestyring. Men jeg får ikke fronta at det funker ordentlig med stemmestyringen. Det er sånn som jeg ikke kan hjelpe noe for. Men mailen funker. Så sånn sett, jeg kommuniserer via fronter på Lecture Notes. Men skal dere ha noe dere brenner for? Ja. Dere ønsker å fortelle meg noe? Ikke sant? Snakk høyere, for eksempel, ikke sant? Så må dere sende det mail, og så svare. Er det greit? Da går vi til hvilke temaer er det vi skal slåss med i lag i alle de forelesningene vi nå skal gjennom. Hva er temaene? Først så begynner jeg med etterspørselsanalysen. Det skal vare i cirka 4 forelesninger. Da bygger det på mikroøkonomisk teori. Da skal vi ned i en grunnleggende del av mikroøkonomien og lære oss hva er det som er forståelsen på en analyse av transportmarkedet og hva som inngår i etterspørselsfunksjonen for transport. Hva inngår i etterspørselsfunksjonen for transport? Hva er spesielt med forklaringsfaktorene som forklarer bruken av transport både innenfor person- og godstransport? Alle bedriftene, med respekt for seg selv,
må skjønne etterspørselssiden sin. Alle transportbedriftene må skjønne og gjør sine markedsanalyser. Og vi bruker da mikroøkonomisk teori som grunnlag til å lage en teoretisk plattform. Så høster vi med erfaring for alle de transportøkonomiske analysene som er tilgjengelige. For å bruke teorien til å bekle den med empiriske data, til å gi innsyn i hva som forklarer etterspørselen etter transport, person og gods. Det første vi kommer til å være nede i, kommer til å være en gruppeoppgave på etterspørselsanalysen etter buss. Og vi kommer også til å være rimelig tungt inne i etterspørselsanalyser etter flyreiser, som er et turbulent marked. Hva er forklaringsfaktorene? Hva er det som skiller transportsektoren fra andre sektorer? Og da kan dere få med en gang en helt grunnleggende forklaringsvariabel fra transport, som gjør at transportøkonomer er veldig opptatt av value of time, tid. Tidsfaktor er en verdi som transportøkonomer kvantifiserer, og det er lang tradisjon for å kvantifisere verdien av reisetid. Så transport er selvfølgelig priser i markedet i kroner og øre, men alle transportmidler konkurrerer om kundenes gunst med å betjene kundene med så lav reisetid som mulig. Skal du reise med buss, så er du fryktelig opptatt av at det er ikke så langt å gå, det er ikke så langt å vente, det blir ikke så langt å sitte på bussen. Du kommer frem i nærheten av arbeidsplassen. Det er ikke så langt å gå til arbeidsplassen. Sånn at reisen til fra skjer så fort at du da kommer på jobb tidsnok. Ingen forsinkelser. Irregulariteter. Stå og vente på toget. Plutselig får beskjed over høyttaleren. Vi beklager, men i dag er toget en time forsinket. Vi vil sette opp ekstra busser til byen. Sånn. Da er det en alvorlig kostnad for den reisende som handler om tidskostnader. Dypest sett så er tid et filosofisk anliggende. Det er et knapt gode for oss alle. Ikke sant? Vi har en avgrenset tid fra vi kommer hit til vi forsvinner. Og alle prøver vi å gjøre det beste ut av den tiden vi har. Enten i det store bildet, men det gjør vi når vi skal ut og reise også. Skal du ta en flyreise til Barcelona, og mange av dere er da ute på nettet og swapper rundt, så er det sånn at dere finner billigste reise. Men hvis den billigste reisen tar 30 timer, at du må sitte og vente mange timer et sted, så støter du på value of time. Er du innenfor godstransport, en viktig konkurransefaktor, for alt næringsliv er tid. Hvorfor er fly en vinner? Fordi det går fort. Fordi det går fort. Så value of time er et viktig begrepp. Tidskostnad. Og andre kvalitetsfaktorer er viktig i den transportøkonomiske analysen, både for kollektivtransport og godstransport. Det er en viktig del av det vi skal slåss med
i etterspørselsanalysene, så skal vi også bevege oss over i et emneområde som er å lage en liten transportøkonomisk økonometrisk modell. Bedriftene forsøker å lage sine markedsanalyser. Transportøkonomer kan forsøke å lage sine etterspørselsmodeller, og da er det matematiske modeller hvor en bruker empiriske data, og da estimerer du sammenhengene i etterspørselsfunksjonen din, som gir et grunnlag til å lage prognoser. Så det betyr et lite tema vi skal innom. Det er å lage det vi kaller for en liten økonometrisk modell. Det er en modell som da brukes til å lage prognoser. Det finnes enkle prognoseteknikker, som er linealmetoden. Så finnes det litt mer avanserte, som er å bruke elastisiteter. Det skal dere få trene på. Så finnes det analyser som går litt dypere ned og lager forklaringssammenhenger med å utvikle økonometriske modeller som grunnlag for å lage prognoser. Da skal vi inn i et kapittel i McCarthy-læreboken, som er kapittel nummer 2, som er regresjonsanalyse. Det er dere i stand til å klare etter et statistikkurs. Og da skal vi sitte med en pakke hvor vi skal estimere elastisiteter og lage en liten økonometrisk modell. Miljøet her på Høgskolen og Møreforskning, her er det et stort forskningsområde å utvikle transportmodeller som brukes til etterspørselsanalyser i departementer og direktorater for å predikere trafikkutvikling ved hjelp av mer avanserte matematiske modeller. Dere skal få en liten innføring i hvordan vi lager en sånn liten matematisk, økonometrisk etterspørselsmodell for å lage prognoser. Det kapitlet i McCarthy trenger dere ikke lese ennå. Mange sliter med det, men etter forelesningen i lag så skal vi klare å skjønne det når så langt blir. Når vi da er ferdig med etterspørselssida, 4 forelesninger, så går vi over til å se på tilbuds- og kostnadsanalyser. For alle transportører har en kostnadsfunksjon hvor vi skal lære oss alle kostnadsbegrepene. Før dere er ferdig med dette kurset, så skal dere skjønne forskjellen med variable kostnader, faste kostnader. Hva er marginalkostnader? Hva er gjennomsnittskostnader? Hva er langtidsmarginalkostnader? Så skal dere forstå hva sunk cost er. Hva på godt norsk recoverable cost er. For alle transportører som agerer i et marked, de må ha et bevisst forhold til kostnadsstrukturen i bedriften sin for å skjønne og være god markedsaktør. Innenfor transport så er det et særtrekk at det er stordriftsfordeler. Det er noe av det mest spesielle i transportsektoren. Innenfor containertransport så er det noe vanvittig hvis du ser en moderne containerbåt, som vi leste i Dagens Næringsliv i går, som kommer til Göteborg, så har de 18.000 containere, 20 fot containere ombord på en båt, i 19 etasjer. Og det er da båter som losses i effektive terminaler med vanvittige stordriftsfordeler. Jo større båter, jo lavere transportkostnader. Ingen av de store båtene ankommer norske terminaler.
De er i Hamburg, Rotterdam, Antwerpen, Bremerhaven, de store godshavnene, og Göteborg tar imot noen. Når vi investerer i moderne containerbåter her, hvor mange container tror du de tar? Sjøtransporten hos oss, kystfarten. Hvor mange tror dere? I alle fall ikke 18 000. Og i alle fall ikke 9 etasjer. Så da er det når vi nå investerer i moderne båter, så tar de størrelseorden 400-500 containere. Det er sånn feedertransport som går herfra til de store havnene. Og når vi da er en leverandør fra Ålesund som skal levere fisk, så er det sånn at fisken kommer inn, frossen, så går han inn på et frysehotell, så skipes han ut med en frysekonteiner, havner da i et svært logistikksenter i Rotterdam, Antwerpen, en av de store, med feedertransport, ikke alltid med båt, av og til også med bil. Og hvis det er frossen fisk, så går han videre til Kina. Der losses den, og så fileteres den av kinesiske arbeidere, så koster det nesten ingenting. Og den fisken vi da sender fra Ålesund, hva tror dere det koster å sende den til Kina? Per kilo? All the way through. Og da ser dere for deg konteinerne, 18 000 i høyden, ikke sant? Der er det stordriftsfordeler. Der er det en teknologi som gjør det billig på grunn av stordrift. Fisken går til Kina for 1 kroner kilo. Der renser kineserne fisken, sånn at all fisken skal av alle beina, sånn at de bruker tida på å prosessere den. Og så kommer fisken tilbake til Norge. Så kjøper vi den i Norge, ikke sant? Prosessert i Kina. Fersk fisk kommer selvfølgelig rett fra fiskerne, men nå er det sånn at alt som prosesseres, mer og mer, går ut og prosesseres i lavkostland, på grunn av en vanvittig billig transportkjede, med vanvittige stordriftsfordeler. Gjennom konteinerisering, som gjør det kostnadseffektivt, og sender det verden rundt. Sant? Og da er det sånn at et av de temaene som blir gruppeoppgave under det temaet, det er å se på konkurranseflaten bilbåt, og da er fortrinnet til båt i stordrift, fortrinnet til bil, fleksibilitet, dør til dør, høy grad av regularitet, smådriftsfordeler, et vogntog koste 3 millioner. Skal du investere i en moderne båt, tror du den koster? Ja, en av de små feederbåtene hos oss. Skal du ha en av de store containerbåtene, så lurer jeg på om de største koster rundt 1,5 milliard. De som tar 18 000 containere, mens de små vi opererer med, de er innenfor en kostnadsramme på 250 millioner. Ja. Så da kan du kjøpe nesten 100 vogntog og line opp. Ja. Så det er på en måte smådrift mot stordrift på båt. Ja. Det er da på kostnadsanalysen, så er det to forelesninger. 4 pluss 2, da har vi kommet oss igjennom grunntrinnene, etterspørselsanalyse og tilbudsanalyse, og det er to kapitler i Grøvdal og Gjelle som er to hovedtema. Etterspørselsanalyse, tilbudsanalyse, kostnadsanalyse. Ok? Da er det sånn at vi har enda 1 time igjen. Da skal jeg passe på i tida fremover at jeg holder tiden sånn rimelig og avslutter hel. Og da trykker du på den røde knappen
som betyr at når den røde knappen er av, så